Jula er bare et par uker unna, og så skal vi klinke til med lunsjtrav til Bjerke og prøve å hente noen tidlige gaver der, og det kan kanskje Stian hjelpe oss litt med. Vi skal i hvert fall begynne med et lås, og da går vi til V4-2. Og dette er et maidenløp, og det betyr at disse hestene har ikke vunnet enda. Nei, det er ikke det. En må vinne denne gang, og jeg tror fort det kan være nummer to Drogba Division, i hvert fall hvis hesten gjør om løpet den gjorde på Biri sist, tapte for Dragonfly da, som er en god hest i klassen, men Drogba Division gjorde et toppløp, han kjørte med ambisjoner, og ja, hesten var veldig god toer. Veldig form på Drogba Division, det er nummer 5 Santino Fox imot. 19-4 og tredje sist, det ser ikke sånn veldig bra ut i raden, men det var et forferdelig møkkavær, er det lov å si, på Momarken den dagen, og en var i Symphony, og Seaweed var for god og var foran i mål, men avslutningen til Santino Fox var bra, så ta med nummer 5 Santino Fox i dette løpet. Per nå, uten den store omsetningen, så er hesten så å si helt urørt, og det er helt feil. Vi hopper til V4-1, og der skal det lanseres en trio fra Stian, kanskje tidlig på, Borea del Circeo fra Stall Hamre. Det er den tredje starten i Norge for den treårige hesten. Ja, og han er jo kjempefavoritt i spillet, favoritt i Stallskriket og banker der blant annet. Det er en vinnerkandidat, men jeg synes at Borea del Cicero bør garderes. Det er en hest med en bra vinnermulighet, men fortjener ikke å være gedigen favoritt, det synes jeg ikke. Spennende til står nummer 1 Champion Chip, som har et helt perfekt spor, er bra til å begynne med, veldig bra fra start av, og har et spennende løp på papiret. Og så er det nummer 5 Elken Secret Love, som fikk tet sist og slapp og ble sittende bom fast. Den hesten har fin form og er langt bedre enn raden. Ok, det er en fair vinnersjans for favoritten, men det er verdi i å gardere, sier Halenstvedt, før vi ser på den tredje avdelingen og ser på Voie-Elg med Bakkevold Reime som seiret her på tirsdag med Løv-Teddy. Og når det gjelder hesten, så starter den tett når den er i form. Det er noe som heter smi, mens jernet er varmt. Ja, Voie-Elg som viste veldig fin form på Bjerke sist gang, hvor han tappte for Tyrifaksen, men det har de fleste gjort nå. Da var han jo mektig, men avslutningen til Voie-Elg var bra. Og han har et spennende løp på papiret her, så jeg synes definitivt han er seiersaktuell, og det er en hest med ja, toppform. Voie-Elg her og Voie-Elg igjen. Da førstkommende tirsdag, hva så med finalen her? Kan vi da strø på litt? I finalen så går det an å strø på med en hel del hester. Jeg synes det er jo disse poengjaktene. Det er Tia Tannic er favoritten i øyeblikket. Hun har gjort en god del OK-løp, og motstandsmessig så møter hun ikke de største løvene. Men hun har ikke vært det selv, eller så ja, vi må gardere. Jeg synes det er vanskelig å ranke finalen. Nummer 5, Raja Ravina, de er den beste hesten. Men det har vært veldig mye skjær i sjøen med henne. Hun har jo vært ute mot de beste flere ganger, så vi får følge henne i varming når det gjelder kusken. Hesten blir ikke mye spilt, litt på grunn av kusken, som er veldig urutinert. Caroline Årskog, som har kjørt 7 løp, aldri vunnet, men kanskje er det dags nå. Da har vi lansert en trio, et lås og en formest, også vært innom finalen. Nå skal du ta dine valg deretter, så må du ha gjort det innen klokken 14:00, for da går V4-1 lykke til.